Kjøkkenreligion. Kjøkkenbutikken. Her er det første kjøkkenet. Det her er laget. Her lager vi ting som folk har bestilt. Nå er vi på Sverre Pettersens gamle bygning. Det er mad. Nå er vi på Sverre Pettersens gamle bygning. Det er mad. Her er det første badet. Dupp første badet. Dupp første badet. Dupp første badet. Dupp.